På hvilken måte er du opptatt av personvern? Personvern er veldig viktig. Også hver av oss som jobber her er veldig, veldig opptatt av personvern. Jeg synes jo det er viktig at personvern finnes, og at ikke alle vet på en måte hva jeg gjør og er til enhver tid. Ja, at man kan på en måte ha en beskyttelse da, på en måte, at du vet at det er sikkert. Ja. Jeg synes med lite informasjon så er det greit, men hvis vi får for mye informasjon av én person, så synes jeg det kan gå for langt. Mm. Det kan, jeg tror for mye informasjon kan lett bli utnyttes, altså at de kan på en måte utnytte informasjonen deres. Informasjon tror du høyskolen har lagret om dere? Vi vet jo at de har mail og telefonnummer og person, fødselsnummer, sånne type ting. Men jeg lurer også på, for vi har jo nøkkelkort som vi bruker til alle rom, og jeg vet jo ikke helt hva det innebærer på en måte, om de vet hvor vi er og ja. Jeg regner ikke med at de bruker mer enn det vi på en måte vet selv at vi har gitt samtykke til, eller som man tror at man har gitt samtykke til på en måte, ja. Opplever dere at høyskolen er et sikkert sted å studere? Ja, jeg har ingen grunn til å si imot, nei. Opplever du høyskolen som et sikkert sted å jobbe? Ja, stort sett er det greit. Mm.